deg, men har du sett på maka? Så bleik du I kjakan. Lukter kjellestue og svettfis. Du banna fra friske som svettis? Ikke vi som bleik og deppa med? For dette her mulig å få reparert. Ikke interessert å ha bikkja I bur, så Gunn med. Hun skal på chartertur. Hun bleik, hun sur. Chihuahua. Hun bleik, hun sur. Hun skal på chartertur. Hun bleik, hun sur. Chihuahua heter Gunn. Hun smugler med seg sigaretter. Billig vin som gjør oss søt, søt, søt. Og vi drikker bare Øl, vin, Coca-Cola. Slutt å være så bleik og sur. Øl, vin, Coca-Cola. Ta så putt en bitch her I bur. Nei, men har du sett på makan? Jeg har 20 kilo ekstra på magen. Men stort utstyr må jo være under stort tak. Så jeg håper det dykker opp en dames mag. Så jeg raser rundt på stranda. Har du tenkt autotune, Stian? Ja, jeg tror det. Så jeg raser ned på stranda her på Gran Canaria. Da jeg bronser en bleik dame med en chihuahua I hånda. Jeg ser her inn I øya, sier ta meg med på grabberna grus. Hun sur. Hun skal på chartertur. Hun bleik, hun sur. Chihuahua. Hun bleik, hun sur. Hun skal på chartertur. Hun bleik, hun sur. Chihuahua heter Gunn. Hun smugler med seg sigaretter. Billig vin som gjør oss søt, søt, søt. Og vi drikker bare Øl, vin, Coca-Cola. Slutt å være så bleik og sur. Øl, vin, Coca-Cola. Ta så putt den bikkja I bur. Hun bleik, hun sur. Hun bleik, hun sur. Chihuahuan heter Gunn.